I det profetiske ord så er det slik at ordet for dag og år, hebraiske yom, det kan bety stund, tid, alder, årstid, dag, år. Og det er også slik at når det står 40 dager i Bibelen, så kan det bety 40 år. Og 40 år kan gjøre oss om til 40 dager, en dag for et år, prinsippet. Den går igjen hele vegen. Vi ser det blant annet i 4. Mosebok, kapittel 14, og vers 34, og rundt der, så ble disse speiderne sendt inn i det lovede land, og de var der i 40 dager og speider rundt Jeriko, og så kom de tilbake til Moses med en ond rapport. De var kjempa i våre øyne. Vi er som grasoppe. Dette klarer vi aldri. Det var vantru, og det var bare Josva og Kaleb som sa at dette klarer vi. Og da ble det slik at for de 40 dagene de hadde speida, så måtte de gå 40 år i øydemarka. I straff, kan du kalle det, men det var også ei forberedingstid, for de var ikke moden til å innta landet enda. Og så kan vi se hos profeten og presten Esekiel. Der er det omvendt. Der ligger han på ene sida, og så skal han sone Israels synder i 390 år. Skal han ligge 390 dager, en dag for hvert år de hadde synda. Og så skal han ligge på den andre sida for judafolket i 40 dager for de 40 åra de hadde synda. Kanskje er det for disse 430 åra til sammen i fangenskapet. Jeg er ikke helt sikker på hva de 430 åra betyr, men det var i hvert fall en dag for et år. Og så kan vi gå til Daniel kapittel 9. Der er det denne kjente messiasprofetien om de 70 vekene. Og da kan vi også slå opp i 1. Mosebok kapittel 29 og rundt vers 27, så ser vi at denne bryllupsveka for Lea, han skulle feire denne bryllupsveka til ende 7 dager, og så skulle han jobbe 7 år. Så vi ser dette år, år, dag, veke, årveke. Så derfor tror vi at disse 70 vekene hos Daniel, det er 70 årveke, altså 490 dager til sammen. Og de begynner de vekene fra ordet går ut om at Jerusalem skal bygges opp igjen. Murene rundt Jerusalem skal bygges opp. Og så vidt jeg har funnet ut, så var det i 445 eller 455 før Kristus. Og da kan du følge 69 årveke derifra og fram. Og så er det sånn at jødene, de har bare 354 dager i ett år. Men så har jeg også sett at de har 7 skuddårsveke. Det kjenner dere seg den, er det 7 skuddårsveker hvert 90. år for at det på en måte skal komme i gjeng igjen. Og år 0 telles ikke med. Uansett da, for ikke er det for komplisert, disse 70 årvekene, de slutter omtrent da Messias Jesus står fram, kanskje i Jordanelva. Det er vanskelig å si nøyaktig år, men i omkring år 30 etter Kristus, pluss minus nokre år. Og så vet vi at den kalenderen vi har nå, det er den julianske kalenderen som kom ca. 50 år før år 0. Og de hadde jo ikke år 0. Og det var først på 500-tallet etter Kristus at den begynte å regne år 0, fra da man trodde at Jesus ble født. Og da gjorde de en liten feil, for Jesus ble født trolig 5-6 år før Kristus. Da Herodes fremleis levde. For legg merke til at Herodes, han ville drepe alle guttebarna som var 2 år eller yngre. Så det hadde gått litt tid kanskje fra hans fødsel. Og i og med at Herodes døde i år 4 før Kristus, så har du dette år 6. Så sum summarum, så er forskerne, ikke kristne forskere,
som har sett på solformørkelse og sett på vulkanutbrudd, jordskjelv og den slags ting, kommer fram til at den personen som vi kaller for Jesus døde trolig 30 år etter år 0 eller 33 år. Så år 30 eller år 33. De tror ikke nødvendigvis at han var guddommelig eller stod opp igjen fra de døde, men de mener det. Så rundt år 30 døde altså Jesus, og da var han 35 år gammel, og han stod fram når han var omkring 30 år. Jeg vil bare slå fast nå, det med dag for et år og år for en dag, det er ikke noe jeg har funnet på. Du kan google det, det var at reformatorene hadde det, kirkefedrene hadde det, og så videre. Dette er et etablert prinsipp. Så da er det på plass. Og så skal vi gå inn i profeten Jonas bok. Og det som var oppsiktsvekkende for meg, er at profeten Jonas, vi kjenner han fra den svære kvalen og en båttur, at det er den profeten Jesus identifiserer seg mest med. Og han nevner Jonas ganske mange ganger i evangeliet. Og vi går inn i Matteus kapittel 12, vers 38-40. Nokre skriftlærde og fariseere tok da til ord og sa: «Mester, vi vil se deg gjøre ei teiken.» Han svarer: «Ei vond og utro slekt krev teiken, men hun skal ikke få noe annet teiken enn Jona-teikene. For slik profeten Jona var i buken på den store fisken i 3 dager og 3 netter, slik skal menneskesånen være 3 dager og 3 netter i jorddjupet.» Hva er dette teiknet? Og min påstand er at det er mer enn det du allerede er klar over. Og det gamle testamentet, som vi kaller det, det peker ikke bare framover mot Messias med enkeltord. Før jul så leser vi disse enkeltordene. «Ei møy skal verta med barn. Fra Betlehem skal hyrdingen komme. Gud vil nok se seg ut av et annet offer. En profet som meg skal Gud reise opp blant dykker midte. Høyr han, sa Moses. Fra Egypten kalte jeg son min. Han skal stå ved vegen ved havet. Eloi, Eloi, lama sabachthani.» Alle disse enkeltordene som peker framover mot Jesus. Men hele historien i Bibelen peker mot Messias. Hele Josef-historia og personen Josef peker mot Jesus. Moses. Ja, du kan gå inn i hver eneste bok i Gamle Testamentet og finne Jesus i enkeltord, i hele historien og i hele bøket. Og da Jesus går i lag med Emmausvandrerne etter sin oppståelse, så sier han: «Hvor lite det skjønner, og hvor seine det er til å tro alt det profetene har sagt. Måtte ikke Messias lide dette, og så gå inn til sin herligdom?» Så tok han til å legge ut for deg det som står om han i alle skriftene, helt fra Moses og hos alle profetene. Det var en lang bibeltime. Og så vet vi at når han var på forklarelsens berg, så kom Elia og Moses og talte med han om det som stod om han i skriftene, om det som skulle skje med han i Jerusalem, at han skulle bli utlevert til hedningene, at han skulle bli pint og lide, og så videre. Og i dag skal vi særlig gå inn i denne Jona-boka. Du kan gå inn i alle bøkene, men Jona, den profeten Jesus identifiserte seg mest med. Og jeg tror at Jona-historia er en ekte historie som har skjedd, slik som det står, samtidig som den peker framover mot Jesus med ekstrem nøyaktighet, noe som skal skje sånn ca. 800 år senere. Og Jesus sier i Lukas 11:30: «Slik Jona var et teikn for folket i Ninive,
Slik skal menneskesån bli det for denne slekta. Men legg merke til en ting. De i Ninive, de så ikke dem i fiskens buk, at han ble spyttet på land. Det var lenge før han kom til Ninive. Det var et annet teiken de må ha sett i Ninive. Og det er hele Jonah-historien, og så er det budskapen om omvendelse. Og så sier Jesus, folk fra Ninive skal stå fram ved dommen sammen med denne slekta og dømme henne. For de vendte om da Jonah forkynte budskapen sin. Og her er mer enn Jonah. Her er det akkurat som, her er mer enn Jonah. Her kan du gå ifra en dag til 40 år. Her kan du multiplisere og gange. Her er noe kraftigere og sterkere enn Jonah-historia. Og så tyder det på at Jesus tror på denne historia bokstavlig slik som det skjedde. For hvordan kunne et oppdiktet folkeslag stå der i dommen og dømme denne slekta hvis de ikke faktisk hadde opplevd at Jonah kom og forkynte dom? La oss gå inn i Jonah-historia. Han var en historisk person som levde og virkte fra 783 til 745 før Kristus. Og han var født i nærheten av Nazaret, i Gat-Hefer eller noe sånt, bare 5 kilometer fra Nazaret. Og når Jesus vekste opp, så var Jonah en lokal helt. Han var fra Galilea-området, som var den internasjonale delen i det jeg kaller nå for Israel. Hedningenes Galilea. Der de hadde kontakt med omverden. Det var en stad du reiste gjennom, mens Jerusalem, det var en stad du reiste til. Så via Maris og alt dette, det gikk gjennom i Galilea. Så de hadde god kontakt med disse værsrika som bodde rundt deg. Så Jonah blir 770 år før Kristus sendt til den onde byen Ninive. Og der skjedde så mye vondskap at du greier ikke å tenke deg det i dine villeste fantasier. Og han ble sendt som profet og misjonær. Noen kaller han for den første misjonæren. Og Ninive hadde ført til mye liding for Israels folk og kom til å gjøre det senere i historien også. Så at Jonah ikke vil gå til Ninive, det kan vi forstå. Og ut fra sammenhengen så kan vi tenke at han vil ikke gå på grunn av at han frykter for sitt eget liv. Vi ser hva det koster å stå opp i dagens samfunn, selv om vi ikke blir kastet i fengsel, pint eller torturert. Bare det å bli uthengt i media og så videre. Det han risikerte i vonde Ninive, det var ikke småtteri. Å komme der som en enkel profet. Jeg forstår godt at du kan skjelve i knea. Men det står ikke i teksten at det var det han gjorde. Men det står at han flykta ifra oppdraget. Fordi han ville ikke at de skulle ta imot budskapen hans og vende om. For han ville at de skulle få den straffa de fortjente. Og det også kan jeg godt skjønne. Så han rømmer fra kallet og reiser i motsatt ende. Han går ned til Jaffa, som vel ligger i utkanten av det som nå er Tel Aviv. Og så mønstrer han ombord i et skip der og reiser seg til sydspissen av muligens Spania. I hvert fall i motsatt retning av Ninive. Og der kommer han i en tilfeldig båt med mennesker han ikke kjenner. Og så sender Gud en stor vind, en storm, og båten holder på å synke. Og passasjerene ombord, de er veldig overtruiske. Og de påkaller hver sin Gud, og så kaster de lodd for å se hvem som er skyld i dette uværet. Og så feller loddet på Jonas. Og så finner de ut at det er han som er skyld i at dette har skjedd. Og det har de faktisk helt rett i. Og så spør de, hva yrke har du? Er det der problemet ligger? Hvor kommer du ifra? Hvilket land er du ifra? Og hvilket folk tilhører du? Israelsfolket, hebreerne, de har fått skyld for så mye opp igjennom historien. De var like rasistiske på den tida
som man er nå til dags. Det er noe som bor i mennesket. Rike mot rike og folkeslag mot folkeslag. Og så sier han at han er hebreer og tror på skaperen av himmel og jord. Og så har han fortalt dem at han har flyktet ifra Herren, ifra det som Gud vil at han skal gjøre. Og hvor mange av oss kan ikke kjenne oss igjen at vi flykter fra det Gud vil vi skal gjøre? Enten det er et livskall, eller det er et enkelt oppdrag som ikke freister. Noe vi gruer oss til, noe vi ikke har lyst til å si, for det koster så mye. Og så spør de han, når de finner ut at det er han som er skyld i den elendigheten. Hva kan vi gjøre for å verte frelste? Hvordan kan vi slippe fri? Og så sier han, løft meg opp og kast meg i havet. Dersom han offrer seg selv, blir han berget. Og så roper de til Herren, lat oss ikke gå under fordi denne mannen mister livet. La ikke uskyldig blod komme over oss. Og så kaster de han over bord og offrer til Gud og avlegg løftet. De omvender seg og blir berget. Men det har skjedd et offer i forkant. Og så vet vi at du kan ikke rømme fra Gud, så det kommer en stor fisk og sluker Jona. Og så blir han i denne fisken i 3 dager. Og så er han et forbilde på Jesus som er død. Og så står det ikke så langt jeg kan se at Jona er levende i fiskens buk. Det står at han roper om hjelp fra dødsriket, ifra Sheol. Og det passer mye bedre på Jesus hvis han faktisk ligger død inne i fisken, og er i Sheol og roper til Herren sin Gud. Slik Jesus gjorde det når han var i dødsriket. Men han er ved bevissthet. For vi så at Lazarus og den rike mannen, de var ved bevissthet når de var døde. Elia og Moses var tydeligvis ved bevissthet når de var ved forklarelsens berg. Men likevel så er de døde. Og så anerkjenner Jona at frelsa kommer fra Herren, og så blir han spyttet ut på land på den 3. dag. Og kanskje blir han vekk til livet der og da. Og så går han med på å levere Guds budskap til Ninive. Og det er en stor by, 3 dagsreiser lang, og han roper ut budskapet, om dere ikke vender om, så skal byen bli ødelagt på 40 dager. Ennå 40 dager, så skal Ninive bli ødelagt. Han hadde ingen lange utlegninger, ingen lange forklaringer, han gikk heller ikke i diskusjon med folk. Han sa bare det ordet som Gud hadde sagt han skulle si. Hverken mer eller mindre. Han gjorde det han fikk beskjed om, og hans følelser rundt saken betydde ingenting. At han håpte at de ikke ville vende om, betydde ingenting for budskapet. Han sa det som Gud hadde sagt han skulle si, og ordet virka etter krafta til han som sendte ordet. Og folket, og så skjer det som er vanskeligst å tro med hele historien. Og her sliter jeg litt med å virkelig tro dette. Dette med at han blir slukt av en fisk og spyttet ut igjen på land, det er ikke vanskelig å tro. Men at folket faktisk vender om, ja, det klarer ikke jeg å tro i egen menneskelig kraft. At de faktisk vender om kongen først, og de klærer både dyr og menneske i sekk og aske og lyser ut en faste. Og så gjør de det som er rett, fordi denne ene profeten står der. Hvor mange ganger har ikke Gud sendt ut sine profeter, som kanskje har vært mektigere i ord enn Jona? De har vært sendt til langt bedre folk enn disse der oppe i Ninive, og folket ville ikke vende om. Men nå, den eneste gangen i historien, det hadde vært til det beste for menneskeheten at noen ikke hørte på Gud. Det beste hadde vært at de ikke vendte om og på en måte ble utryddet, så de ikke fikk fortsette med sin ondskap. Da vendte de om. Den ene gangen vi kanskje skulle ønske at folk ikke vendte om. Men da
gjorde de det. Og så endte det bra. Og så forklarer Gud han hvorfor han hadde sendt han, at han bryr seg om disse mennesker, selv om de er onde, og så er det også en mengde dyr, og så videre. Dere kjenner historien, dere som er her i dag. Og slik Jonah er sendt til Ninive, ble Jesus sendt til jorda, til Israels folk og til Jerusalem. Og slik Jonah ble løftet opp og kastet i havet, slik ble Jesus løftet opp, slik slangen i øydemarka ble løftet opp, slik ble Jesus løftet opp og offret og døde for oss. Slik at vi kan bli frelste hvis vi omvender oss. Hadde vi omvendt oss uten offeret, så hadde ikke det hjulpet noe som helst. Og legg også merke til hva folket sier før de kastet Jonah over bord. «Lat oss ikke gå under fordi denne mannen mister livet. La ikke uskyldig blod komme over oss, for du har gjort som du ville.» Pilatus i Matteus 27, «Jeg har ingen skyld i blodet til denne mann.» Og så var det noen som sto der ute på plassen og krevde at Jesus skulle dø. «Lat blodet hans komme over oss og borna våre.» Som et ekko fra mennene i båten i lag med Jonah. Men de ble frelste ved at Jonah offret seg. Og ypperste presten sa profetisk, uten at han visste det, «Det er bedre at en mann dør enn at hele folket går til grunne.» Både Jonah og Jesus er i Sheol. Jesus gikk ned og forkynte, og de ber til Gud. Og på den tredje dagen blir begge reist opp. Det er kanskje det største tegnet, oppstandelsestegnet. Det sier Paulus. Uten oppstandelsen så er trua vår ingenting. Og derfor var det 5000 menn. 500 menn, foruten kvinner og barn, kan jeg kanskje legge til, som så Jesus gående etter at han hadde stått opp igjen fra de døde. De så det med sine fysiske øyne som et vittne. Og mange av dem hadde sett når han ble drept med klare bevis, med spydet i siden og så videre. Så Jonateikene gikk i oppfyllelse rett framfor deres øyne. Men slik Jona ble et teikn for folk i Ninive, skal menneskesønn bli et teikn for denne slekta, Lukas 11, 30. Og Jesus så seg selv i Jona-fortellinga. Og så sier han på veg inn til Jerusalem. Og se for det når Jesus kommer til Jerusalem. Så er det omtrent som når Jona kommer til Ninive. Og så sier Jesus. «Å, hvor ofte jeg har ville samle dine barn som en hønemor samler kyllingene under sine venger. Å, han ønskte alt godt for Jerusalem og for dette folket og for de som bodde der.» Så sier han i Lukas 19, «Hadde du bare på denne dagen, skjønner du også hva som tjener til fred, men nå er det gjemt for øynene dine. Det skal komme dager over deg, da fiendene dine kaster en vold opp rundt deg, kringset deg og trenger deg fra alle kanter. De skal slå deg til jorda og borna dine med deg. Og det skal ikke ligge et stein på stein i deg, fordi du ikke skjønner at tida var kommet da Herren gjester deg.» Og når de går der og ser på dette Herodes-tempelet, som Herodes har utvidet og gjort storslott, det var et av verdens underverker på den tida, og de spør han, «Er ikke dette flott?» sier de til Jesus. «Ja, ser dere alt dette? Sannelig, jeg sier dere, her skal ikke ligge et stein på stein. Alt skal rives ned.» Jesus så seg selv i Jona-fortellinga. Og han så at på samme måte som Jona ropte ut, «Omvend dykk,
Hvis ikke skal byen bli rasert om 40 dager, så kunne Jesus også ha brukt ordet 40 dager. Det står ikke i teksten at han brukte ordet 40 dager. Da er det bare masse liberale teologer som hadde sagt at apostlene hadde lagt i munnen på han senere for at det skulle stemme, etter at de kjente historiens gang. Men han sier det så klart at han kom slik Jona kom, og denne slekta, de levde videre etter Jesus var død. Hvis Jesus døde når han var sånn 33-35 år, så levde de videre i 40 dager etter Jesu død og oppståe. Og hvis Jesus døde i år 30 eller år 33 etter Kristus, eller etter vår tidsrekning, hva skjer 40 dager etter det? Ja, 40 vanlige dager, så var det Kristi himmelfartsdag. Og det var jo en del jøder som kom til tro, og den første kristne kirke måtte bli etablert. Han skulle regjere fra Sion til jordas ende. Det gjorde han fra pinsedag. Ja, han kommer igjen til Sion og skal regjere helt konkret og fysisk. Men allerede nå så er det messianske riket begynt. Så han fikk en start i Jerusalem, og så spreide evangeliet seg utover. Men 40 dager, 40 år etter hans død og oppstod, så kommer han på øydeleggelsens vingar. Du kan lese i Daniel. 40 år etterpå, så blir Jerusalem jevna med jorda, og tempelet lagt i grus. De trenger ikke lenger tempel, for Gud har flytta inn i vårt hjerte. Og vi er hans kropp, vi er hans tempel, vi er en bolig for Gud i ånden. Vi har adgang like inn i helligdommen i Jesus Kristus. 40 dager etter Jesu død oppstod, så tror jeg vi fikk se, og denne slekta fikk se, det endelige Jonateiknet. Det de i Ninive fikk høre om, men som de ble spart ifra. Og det går ikke an å bortforklare dette. Apostlene kunne ikke påvirke keiseren til å jevne byen med jorda nøyaktig 40 år etter Jesu død og oppstod. Så denne bibelboka, den er forunderlig nøyaktig. Og her står så mye. Problemet er at vi kan den ikke godt nok. Selv jeg som jobber med dette her blir stadig forundret. Dette med Jona, står det så mye om Jona. Og så må vi kjenne historien, værshistorie, og så videre. Og så er Jesus så snill og full av kjærlighet at han advarer deg og forteller deg hva de skal gjøre når dette skjer i år 70 etter Kristus. Og så taler han også om etter at dette skjer, så skal evangeliet forkynnes for alle folkeslag, og så skal enden komme en gang der framme. Og så kunne vi hatt en egen bibeltime om disse 70 årukene, og så videre. Men jeg tror vi skal stoppe her i dag. Guds ord går i oppfylling rett framfor våre øyne. Vi kan stole på det som står. Himmelske Far, kom og styrk i oss trua på at du, Jesus, er den Messias som skulle komme. Og må du åpne opp ditt ord mer og mer for oss. Og vi nærmer oss enden, det vet vi. Vi har aldri vært så nær som nå. Så må du gi oss klar og holde oss fast i trua på deg, så vi kan nå fram til det evige livet som har begynt i oss da vi ble født på ny. I Jesu navn. Amen.